fred hver dag. Uendelig. Jeg mente nå at du skulle se opp til hva under den, når de begynner med den kakofonien. Fordi da kunne jeg ha lært nynorsk, og da kan man jo bli bedre på nynorsk hvis man leser nynorsk og fremfører det på nynorsk. Hammerslag på hammerslag. Fra statens æresbostad for fortjente kunstnere har Jon Fosse kommet på navnet Nynorskens hus. Han mener han har en plikt til å heve interesse for nynorsk. Og at nynorskland skal være tydelig også i hovedstaden i Norge, for å si det på god nynorsk, det er ikke mer enn slik det bør være. Her skal være huset for folkets røst i spennet mellom verdenslitteratur og barn som får lov å gå på scenen for første gang. Her skal også være aksene mellom folkedans, litteratur, språk, debatt, teater. Jeg tror det finnes veldig mange fellesnevnere som vi alle har, hvor vi alle kan kjenne oss igjen i spesifikke situasjoner, selv om noe er veldig knyttet til kjønn eller etnisitet. Jeg er litt utenfor meg selv, litt ovenfor meg selv. Men først skal det ligge trygt og ane fred og ingen fare.